Han er i god form, ass. Takk for det. Første gangen du er stille, eller har du vært med før? Det er tre ganger, det er tre over foran nå. Ja, ok. Hva har du for plasseringer fra tidligere? Første året, tredjeplass i NM, andreplass i NM i fjor. Tredjeplass Arnold Classic Europe i fjor. Ja, Stavanger Open var det fjerde i fjor. Det var ikke helt, formen var ikke helt der som den skulle være da. Du har noen gode plasseringer i beltet da? Ja, som jakter den førsteplassen da. Ja, det skjønner jeg. Så får vi se om det skjer i dag, eventuelt. Målet er jo NM først og fremst da, men det var veldig kjekt. Du treffer på formen i hvert fall. Ja, jeg sier veldig, veldig godt med den formen. Hvordan gikk det? Det er det beste så langt? Ja, absolutt. Ja. Hvordan gikk det med styrkerunnen i går da? Veldig godt fornøyd. Jeg passet, eller hadde konkurransepress i alle øvelser egentlig. Så, og det vil si? Hvor mange? Da hadde jeg 29 kins roing, litt usikker. Jeg tror det var opp mot 84-95-94 og 26-27 dips. Det er godkjent, det. Ja, jeg var fornøyd med det, siden det aldri har vært så bra. Og i fysikkrundene ser det ut som du gjør det veldig bra i hvert fall. Jeg har gode tilbakemeldinger i hvert fall. Så jeg vet ikke hvordan de andre ser ut på siden av meg. Jeg vet bare se hva dommerne mener og hva de vil ha. Ja, ikke sant. Jeg vet, det er alltid litt vanskelig videre. Stille for Stavanger, eller? Stavanger, ja. Jeg hører det. Ja. Oppkjøringen da, hvordan har den vært? Den annerledes mot tidligere ganger? Gått bra. Selvfølgelig kjørt hardt på tider. Vi har gått inn for å få den beste formen vi har hatt noensinne, så da har vi kjørt hardt deretter. Mm. Men i forhold til stressmomenter og sånt, så har det gått veldig fint. Kontra i fjor, hvor vi kom litt bakpå i forhold til formen. Mm. I sånn sett så har det vært en veldig bra diet, rent formmessig og fremvendelsmessig. Mm. Just i atletik så må det jo være veldig vanskelig det med å... For du må jo gå lavt på kaloriene for å komme i form. Men samtidig også skal du beholde styrken i styrkemomentene. Hvordan er det ja. Veldig vanskelig, synes du? Det er jo enkelte økter hvor du skal kjøre disse her øvelsene, og så er du, har du kanskje lav dag og sånt, og det er veldig tungt. Men ja, altså, jeg mener det er litt misforstått det da med at du må spise mye for du har øvelser. Men altså, for min del i hvert fall, så klarer jeg å kjøre ganske hardt innom dietten. Og når jeg da karber opp mot slutten igjen og får i meg karb, så får jeg masse nok energi. Og i tillegg til adrenalin du får når du setter i gang, så funker det veldig bra, uansett om du er veldig sliten. Det har vært litt zombie-tendenser i tider innom dietten, men når du begynner å karbe opp før kunk, når jeg begynner å glede deg, så går det bra, altså. I hvert fall for min del. Ja. Nervøs nå, eller? Spent, veldig spent. Spent. Ja, så vi får se hva som skjer. Vi gleder deg å komme på scenen. Ja, veldig. Masse lykke til. Tusen takk.